någon annan än själva burgerkören i havn, Hein Morsen. Takk for alt sammen. Jeg håper alle kan være sammen vidt til dette gallakvalget. Og her var vi ikke godt. Jeg har jo kjørt det. Her var det ikke godt. Eller, så skal det være. Jeg hadde det kærkommet at vi heirer tonlageren nere i kveld. Og det har vært så veldig virkelig oppe på det. Vi hadde skal gjøre alle tonlagere som er vidt til dette tiltaket er størst klapp. Det her er oppleva det gode og frampussende tonleisene til en standande oppleva det i som bøye og rundt landet. Og ikke minst det her at vi trivas med tog. Utan tonleisen så råkner vi det vi fattas litt. Det er det som gjør at vi trivas her og kunne hun noe sammen med okra gode tonleisen. At her er klapp vi leisene gjeva ötloteimen som har gjort seg galdant utenlands. At det er marskene for førjer så vel, begge førjerland og vinnerløyve. Jeg hadde takk til å ha størst klapp for det, og har gjort dere veldig kjent der. Gjør denne klapp. Takk. Ja, så vi finnes en heier eisende at gjøre at heiers brev. Og det er den beste tonlagabøtsene, Årsins tonlagabøt, etter einstakling. Og det innstiller hva så gjør det der. Årsens einstaklinger eller bølger, der tilnæmd The Dreams, Orska, Pottfunner Pott, Tuyr og Hannes G. Johansen. Ja, dette var det. Og vinnerne er The Dreams. Oh my god. Ja. Jeg tror jeg er ensam det var ikke godt. Men først og fremst vil jeg takke han som har stemt på. Vi har ikke haft så gjerne gjort i førgen og i langt og i. Men shit, det er cool at få stemme på til å høre det fælt. Takk for det. Thank you.